Jeg er på idylliske Sankthanshaugen i Oslo for å besøke en jente som har vært mye i vinden den siste tiden. Hei, det er Egil her. Takk skal du ha. Åpner du for meg, eller? Det er dårlig. Det er deg. Det står, det er ikke noe skilt her, vet du. Nei, nei, her er det bare de som vet akkurat hvor de skal. Kom inn. Tusen takk skal du ha. Var du der? Å, så fint. Ja, men se han. Nei, ja, men. Er det din, eller? Å, det er min, vet du. Det ser ut som en showroom. Ja, det er bra. Står litt i stil, synes jeg. Paret som vinner Skal vi danse 2012 er... Hanne Sørvåg er kanskje mest kjent som vinner av Skal vi danse og mentor i musikkonkurransen The Voice. Men han er først og fremst artist, tekstforfatter og komponist. Hun er født og oppvokst utenfor Stavanger og ga ut sin første plate i 2002 under artistnavnet Paris. Siden har det blitt veldig mange sanger under sitt virkelige navn. Det er da... Det er deg? Skryteveggen. Hvor mange låter er det registrert? Jeg har ca. 150 låter utgitt rundt omkring i verden, fordelt på 70 land. Og et salg på litt over 4 millioner. Hvor mange låter har du skrevet? Jeg har skrevet kanskje 1000. Så jeg har en sånn treffprosent på 15%, cirka så langt. Men i dag skal vi ikke snakke om Hannes sanger, men om Hannes forhold til Gud. Og vi starter med begynnelsen. Da tror jeg at jeg vil starte liksom litt sånn på midten, jeg, i forhold til liksom når jeg har trodd på noe, og når jeg har bestemt meg for at ikke det er noe å tro på. Ja. Og da, hvis jeg da skal liksom ta livet mitt frem til nå, så tror jeg at her så gikk det liksom, sånn litt sånn gradvis oppover, for da var jeg med venninna mi som hadde... faren var prest, og vi koste oss på søndagsskolen. Ja, var det mor og far som sendte deg på søndagsskolen da? Nei, det var egentlig jeg som bare var med venninna mi. Så mamma og pappa har egentlig aldri... kanskje husker at de har nevnt noe om tro en gang. Vi har i hvert fall aldri fått noe sånn... Jeg har aldri fått noen sånn retningslinjer på det. Det var liksom fritt frem å tro på det man ville. Du ble ikke døpt når du var liten? Jo, jeg ble faktisk døpt. Det ble, men jeg tror at det var fordi at det var sånn man gjorde. Egentlig mitt sånn viktigste forhold til kristentro er jo morfaren min. Som, som jeg var veldig knyttet til. Og som hadde med seg sin kristentro. Jeg tenkte ikke så mye over det at han var for maten og hadde den troen med seg. Det var liksom litt mer sånn som morfar gjorde det. Sånn. Ja vel, ja, altså, hva med for maten, ja, det var... Da gjorde dere det? Ja. Også, i respekt for han? Ja, da gjorde det. Det var liksom en del av den hjemme hos de, liksom. Så gjorde vi det. Hanne og jeg skal reise til Karmøy, nærmere bestemt til Skudeneshavn, stedet der morfar bodde. Hvor ofte er du på disse kantene, da? Her er jeg minst en gang i måneden, altså. Enten er det spilleoppdrag, eller så er det hjem på besøk. Eller så er det de to i kombinasjon. Veldig ofte det. Egentlig Vestlandet som har holdt liv i meg og mitt artistvirke siden jeg startet. Pleier du å synge for mormor? Ja. Ja, det er mamma som har piano og huset av og til, så spør hun om jeg kan spille en sang. Er det sant? Ja. Så tatt du i vei til mens jeg spiller. Hva sier du så? Så tatt du i vei til mens jeg spiller. Heia, heia, velkommen! Tusen takk! Kjekk å se deg! Ja, like så! Og god dag! Og velkommen, ja! Egil heter jeg. Ja, ja. Mormor bor midt i Skudeneshavn sentrum og er av den gjestfrie sorten. Det betyr kaffe og hjemmelaget bløttkake. Neida! Sånn! Ja, ja. Har du ordnet? Nei, har du sett?
Se den fine kaka. Sånn. Jeg spiser ikke så gyselig mye selv, altså. Men lager mye. Jesu navn så får vi mat der, men vær så god for syndere. Der var han. I Jesu navn så får vi mat. Amen. Amen. Det var mannen min det som begynte med den. Når man hadde masse med sultne unger som ikke kunne vente, vet du. Når man skulle spise, så tok han den kort versjonen. Men du, var dere for maten hjemme hos dere, der hvor du vokste opp? Nei, det gjorde vi ikke. Hva? Vi gjorde ikke det. Men det var hjemme hos mamma og morfar gjorde vi det. Nettopp. Sånn. Og du tenkte ikke på liksom, hvorfor man gjorde det der, men ikke hjemme og sånn? Nei, jeg tror bare at jeg tenkte, det hadde dere med dere fra når dere var små, og så ville dere gjøre det. Og så hos oss så var det liksom litt mer, gjør vi litt som vi ville. Ja. Så skjer det jo noe her, og det er da når jeg liksom blir 13 og 14 og sånn. Da er man jo av og til litt grann sånn der en beinhard på noen avgjørelser. Så da, jeg vet egentlig ikke hvorfor det helt kom, men det kan ha vært de jeg var med, og det kan ha vært at det, man blir liksom, får litt sånn rebellen i seg i tenårene, som gjør at jeg da liksom fornekter på en måte ganske drastisk at det egentlig finnes noen ting da. Så da går det raskt nedover her, altså, i forhold til min tro. Og du husker ikke helt hva som hendte, og du vet ikke helt årsaken? Nei, jeg husker ikke det, altså. Jeg bare, men det var jo det at jeg begynte å liksom være i en litt annen gjeng, og der var det liksom, det var litt sånn, man tok ofte standpunkt. Sa du høyt at du var ateist? Ja. Det sa du? Det sa jeg. Du var helt der? For det at jeg, og igjen, veldig svart eller kvitt på den tiden, og da hadde jeg valgt den siden. Jeg endte jo opp med å konfirmere meg borgerlig. Snakket du med mormor om det, eller morfar om det noen gang, eller? Jeg kan ikke huske at jeg gjorde det. Nei, dere hadde bestemt det. Ja. Og det var jo ikke vi så begeistret for. Nei. Men det hadde dere bestemt. Ja. Men dette her, det humanetisk, det hadde jeg ikke vi hørt noe om. Det var vel venninne dine, kan jeg tenke meg. Ja, vi skylder på de. ja. Tørte du den gangen å si til mormor og morfar at du var ateist? At du ikke trodde på Gud, tørte du å si det? Nei, jeg tror ikke jeg sa det. Det tror jeg aldri du har sagt. Nei, men jeg bestemte meg for i en periode at jeg var det. Ja, du gjorde det, ja. Ja, for da var det liksom litt sånn mer bastant, og da litt mer hver ungdom, og litt mer at jeg var på leiding. For det å velge vekk og konfirmere seg i kirke, det er jo også å si at det ikke var noe for meg. Men så var jo den perioden relativt kort også da, for det ble for bastant. Og så begynte jeg å bevege meg i en annen retning derfra. Der jeg var åpen for mye mer. Men, og jeg var i hvert fall ikke ateist. Men det er jo et eller annet sted her at det begynner å skje en sånn... Vi skal opp igjen. Skal vi opp om det? Ja, vi skal det, sa du. Pastor der var sånn. Ja, det er sant. Nei, for det her tror jeg også at jeg blir eldre, sant? Jeg har ikke det store behovet for å være så veldig bestemt. Og så begynner jeg å få liksom, en sterkere åndelige side, vil jeg vel si. I noen form for, altså at du åpner deg for, handler det noe om noe sånn aktiv oppsøking av noe? Jeg leser en del sånn der en åndelig litteratur, som er mye forskjellig egentlig. Nyreligiøst for det meste. Ja, det er jo altså, mye som plutselig synes jeg det var veldig spennende, sånn, når det liksom skjer sånn uforklarlige, mystiske ting og liksom... Litt meditasjon, yoga, altså er du der, eller? Ja da, der er jeg jo.
Ja, riktig. Så det fant jeg jo meg veldig til rett i, fordi at jeg fant ut at i en sånn til tider stressende miljø i musikkbransjen, der du hele tiden på en måte tviler litt på om det liksom duger det man holder på med, så var det veldig fint å få de der mentale pausene med meditasjon og yoga. Snakker dere om hva dere tror og ikke? Vet du noe om hva Hanne tror eller ikke tror for tida? Nei, det jeg stoler på det som sa han var liten. Ja. Hva mer vil ikke du høre om? Meg og deg så var de kristne. Endret dette seg for deg og for dere? Når morfar døde, altså, har det betydd noe? For meg endret det seg jo litt når morfar døde. Fordi jeg synes det at det var sånn viktig omveltning for meg. Og det var så mye jeg måtte liksom omdefinere. Det var en sånn grunn i mitt liv som hadde vært der alltid, som var voldsomt trygg og fin. Og så når han var vekk i det, så var det mer ustabilt det jeg sto på. Oi, oi, oi. Det var flott. Ja, sant? Tenk at du tok imot oss. Ok. Ha det. Takk for nå. Var du der når han døde? Nei, det var jeg ikke. Det var du ikke. Det fikk jeg bare fortalt av mamma og mormor som var der. Og det er jo en annen litt sånn fin historie til dette da, for det da kom der inn en sykepleier på det hjem han var på, rett etter han døde da, så sang jo den der «Jeg er i Herrens hender». Og synes jeg det var så godt at hun hadde sunget den, og så var det så fint å tenke på at det var sånn. Men det er liksom kanskje akkurat de gangene der man kjenner på hvor fint det er å liksom tenke på at det kanskje ikke liksom alt bare var over eller tomt. Eller akkurat der trenger man å tenke at den er et annet sted, et fint sted. Trodde han selv på en himmel? Jeg har en følelse av det, ja. Her er nytt bedhus. Ja, det er. De ligger bortover hele veien. Ja. Men det er ikke din referanse, liksom. Jeg tenkte liksom aldri på det. Jeg kanskje bare aksepterte det at liksom sånn var det her. Det er jo mye bedehus, liksom. Men der av og til så hadde de sånn der samling og med litt sånn kaffe og kaker og sånn i helgen og sånn. Så var vi innom bedehuset, og så gikk vi på diskoteket, og så var litt innom og hilste på de aller fleste med i løpet av i helgen. Hvor har det gått den her videre da? Her har det gått liksom, sånn, å si bare at det liksom gradvis går sånn her, altså. Og det liksom, jeg vil jo fremdeles ikke si at jeg liksom er kristen i den betydningen. Fordi at jeg synes fremdeles at det er liksom et sett med leveregler som følger litt med det. Og så fremdeles så liker jeg ikke så godt det der med at det av og til utøves mye av det der med straff og skyld og skam, og det vil jeg ikke ha liksom tett inn på meg, for det vet jeg at jeg ikke tåler så godt, rett og slett. Men jeg synes at jeg liksom har lagt min egen greie av at det er en blanding av kristentro og åndelighet. Det synes jeg er liksom retningslinjene mine, men at jeg tror på mer og åpen for mer, som jeg tenker liksom at denne her, der jeg ikke tror på noen ting, så er jeg jo liksom her nå da. For du erkjenner jo en åndelighet, og du erkjenner at her er det noe åndelig, og her er det noe makt som er utover vår egen. Ja. Hvis du definerer dette som Gud, det er Gud, og det er personifisert i en personlig Gud. Mm. Hva ville skjedd med deg og din tro da? Det handler jo også om folks definisjon av hvor man hører til. Så på en måte så er det jo tryggere å si at man er åndelig og tror på forskjellige ting enn å si liksom at man er kristen. Fordi
vil i folks bevissthet det gjøre at man automatisk knyttes mye tydeligere til en tro og et miljø. Har du noen mørke sider? Sånn depressive, tunge sider? Jeg har nok ganske mye melankoli. Du har det? Ja, jeg synes det er liksom savn og lengsel og ensomhet og sånt som kan komme opp. Så jeg er liksom kunstnersjel på den måten. I Stockholm, når jeg bodde der, så flyttet jeg jo helt alene for å satse på de internasjonale mulighetene jeg hadde fra Stockholm. Men det var jo litt ensomt. Det var jo først og fremst karrieren jeg flyttet for, og jeg hadde ikke noe ordentlig trygg base, sånn personlig. Da var kirka et rom du gikk i, eller var det folk du søkte? Nei, det var et rom, rett og slett. Det var en stemning jeg fikk av å bare sitte i ro der litt og ta igjen meg selv, som jeg av og til synes er fint når det går litt fort i svingene. Så springer man av og til litt fra seg selv. Og i de sammenhengene ber du ikke, eller ber du da, eller tenner du lys, eller hva? Ja, det har jeg gjort av og til. Det kan noen ganger være naturlig for meg å be en bønn for noen som jeg vet at har det vanskelig, eller noen jeg tenker på, og sånn som det. Og det kan andre ganger være naturlig for meg å be om noe jeg skulle ønske for meg selv. Men veldig ofte de gangene jeg har gått og sett meg i kirka sånn, så er det for å finne den der roen litt. Mm. Det er mange lag i deg. De som har sett overflata, de tror jeg bare har sett litt. Her ligger morfar. Nede i en fin skråning her nede. Det blir vanskeligere og vanskeligere å synge i begravelser. Jeg må si det, altså, men jeg måtte synge i morfar sin. Og det var min måte å ta farvel. Si det. Mm. Hva sang du? Da sang jeg I himmerike I borg, for den likte morfar så godt. Sang jeg? Ikke fin I kirka? Koselig, ja. Hvor sto du og sang? Da sto jeg der oppe, på denne siden her. Ja, for da var kista eller båret her, så var det blomstret. Ja. Sang du med, var det organist? Nei, da sang jeg bare a cappella, jeg altså. Gjorde du det? Ja. Det var veldig fint, det. Det var det helt rolig, vet du. Helt fodlig kirke. Så. Det var en fin måte å si adjø på det. Jeg liker de salmene. Jeg synes de nydelige. Og jeg liker jo også å tro på at det finnes en borg. Så egentlig for meg så det mange ganger vanskelig å sette de I en for definert bås, og det vanskelig å liksom si det rett ut. Jeg vil gjerne ha min egen definisjon på det. Men du, dette heter jo Reisen hjem. Ja. Og nå vi jo hjemme. I alle fall på Skuddenes. Og det ble jo siste reis for morfar. Ja, det gjorde det. Hvor tror du han reiste? Det må være et sted der han kunne plante litt I noen blomsterbed og kunne seile seg en tur til sjøs. Du tror det noe annet på andre siden? Ja, det tror jeg. Jeg veit I himmerik ei borg ho skin som soli Klåre, der ikke synder eller sår, der ikke gråd.
Der inne bur Guds egen sønn i herligdom og ære. Han min trøst og trygge vogn. Jo, honom vil jeg være. Det er noen sanger som bare overlever. Ja, det er det. Det var vakkert. Så hyggelig. Ja, takk for det. Det var fint å få synge her igjen. Det er en vakker sang. Altså. Lykke til videre på reisen. Takk skal du ha. Ja.